så kommer Gary Thomas etter smekke sterke Tarot har full kontroll på dette vinnet foran Lekken Kemper I morgen 10.97 på litt sånn halvkjølig dag for sprinter ja, så virker det som hun også kanskje blir litt sånn ja, nesten hun har jo gledet seg til den duellen med din ærskjøsmitt og så kommer hun ikke, så blir det en liten sånn kanskje skuffelse på det men likevel vinner dette løpet her rimelig enkelt Tarot og imponert over Lekken Kemper som beviser hvorfor nettopp hun europeisk mester på 100 meter. Han satte fyr på hele Worldstadion I München I fjor. Den gang for øvrig også trøbbel for Asher Smith som fikk kramp I begge leggene. Det kan jo være lignende hun har kjent på under prøvestarter. Og det kan definitivt være noe sånt. Du får håpe at det ikke noe for alvorlig før denne sesongen kommer. For vi ser det hvordan Talos starter. Han starter helt brukbart. Løper veldig fint her også. Synes jeg at de henger godt på de jentene bak dem. Men det herfra altså hun setter I gang giret sitt. Og ja, 10.97 og opp til 11.09. Det veldig mye på en så kort distanse. Det så smitt utsatt da. Så vet vi at Fraser Price har slutt med et eller annet. Trakk seg fra... Et sted I Afrika litt tidligere I år, så det en del av toppsprinterne på kvinnesiden som har litt rann trøbbel. Ja, da ser vi jo at både Steiner